Jeg har en diskusjon med Tonje. Er det narko? Martin, er det narko? Faen, du er så jævlig idiot! Oi, det var telefonen. Nei! Ok, Andreas, du lever i fantasiverden. En vakker nylig søndag, og Elin ser veldig, veldig nydelig ut i dag. Poenget her er, folkens, jeg har fått ny kamera, og god nyhet. Elin ser veldig fin ut. Den andre gode nyheten, det er, jeg fikser mikrofonen. Få en applaus, Elin. Takk. Nå har jeg fått ny kamera, så nå skal vi se hvordan forskjellen blir fra det kameraet her og til den nye. Jeg er veldig spent. Og så, nå gjør sånn. Stå akkurat der, ok? Så, ok. Og så, smakk. Bæ! Da har nytt kamera, nytt liv, nytt år, new me. Pa, pa, pa. Ja, ok. Hello guys, I'm an influencer. Please subscribe. Lydkvaliteten er faen meg amazing. Jeg ser mye bedre ut på dette kameraet enn det andre, i hvert fall. Nei, er det sånn til nå? Nei. Å, ja, der. Hei. Spørsmålet er jo om folk hører meg bakfra. Jeg håper det. For... Hæ? Spill ikke stol! Vi skal nå til... Frogner, og hente en stol til rommet mitt. Så vi skal hente stol. Vi har sendt melding om et teppe, og så hyller, og så... Hva er det fikset det jævla nattbordet? Det er veldig fint vær ute. Let's go! Ah! Panic mode, motherfucker! Ah! Så vi snakkes nå med ute. Smack! Vet du nå, var at vi satt på trikken nummer 12. Og så plutselig så innser vi at den er jo byttet til å være nummer 17. Så vi er litt forsinket, vi skal gå frem om 2 minutter. Ups! Jeg filmer faktisk når vi gikk på trikken. Så jeg kan sjekke. Du gjorde faktisk det, var at vi satt på trikken nummer 12. Og så plutselig så innser vi at den er jo byttet til å være nummer 17. Nei, folkens. Jeg er big influencer. Vi står her og filmer blant masse folk. Men det får gå. Show your ass. Ja. For det er sånne bilder ligger best når jeg gjør noe helt random. Da vi henter stolen. Vi sitter på gata på en jordstua. Hvordan skal man se kul ut i denne stolen her? Hvem er det? Hæ? Hæ? Åja, jeg tror han kjenner seg. Ja. Strøgen? Strøg. Jeg vil ha deg. Du har meg. Sånn. Sånn? Du, nei, deg! Jeg ser på det der liksom. Alfa som faen. Håret mitt, øket fikset. Herregud, det ser helt krise ut der alene, det sier ikke bra. Altså, vi ser så dumme ut. Men vi har suttet midt i gata på en stol, så... Slutt å kjøre, for faen i helvete, det er et gangfelt. Aldri igjen skal vi sitte ubehagelig og vende på trikken. Og sitte her komfortabelt. Faen, det er mye fine ute over i dag. Det er fordi det er vår, Elin. Ja, de bare kommer, alle sammen. Du, jeg har den beste reaksjonen jeg har i sted. I lost my mind, he was so goddamn beautiful. Men ikke, å fy faen, det var lettest. Du, på sommeren så er du 10 ganger verre. Ja, det er sant da. Hallo, hvis vi så folk. Hæ? Fy faen. Åh, jeg føler meg så jævla alle fucker. Oi, oi satan. Hva var det? Det var telefonen min. Nei! Ja, men vi skal ta trikken, men dørene var for små. Ok. Ja, dette var jo en suksess. Det var fantastisk, altså. The Mystery Machine på Scooby-Doo. Oh my fucking god. Er det innenfor å ta bilder av noen andre sin bil, egentlig? Kan noen ta bilder av meg? Oi, Martin, få se her. Content. Instagram. Herlig, Martin. Nå var det flatt. Instagram, gidder du airdroppe? Gidder du airdroppe der? Single perception of Instagram. Hva de kaller meg, Singa, for eksempel. Hva de kaller meg, Singa, for eksempel. Ser du? Med alle andre stuebord. Det er ikke et nattbord. Hvis du går i barneavdelingen, Pikir, så står det bordet der. Det er ikke jeg, men ikke 5 kroner. Ok, vi skal se i morgen. Ja, det ser ikke et nattbord. Ja, ok, vi har en deal, ok? Ok, til morgen, 5 kroner, ok? Du, det er et nattbord. Martin, er det nattbord? Det kan bruke som nattbord, sant? Det klassifiserer seg som et nattbord. Det er nattbord.
De kan bryte nattbord. Det er et bord. Ingen? Nei. Hvor burde det vært nattbord? Det er ikke nattbord. Ha. Det er et bord som du bruker i kvelden. Da er det et nattbord. Hadde det stått nattbord? Nei! Jeg vant. Du, da er jeg guden da, i så fall, hvis Martin er kongen. Er du fornøyd, Elin? Ja, veldig. Så lenge for mat er jeg fornøyd. Da er jo sikkert noen annen til å komme her. Ok, true. Martin! Herlig! Tanja, du dokumenterer på YouTube nå. Hei, jeg har en diskusjon med Tonje. Kan jeg si mellomnavnet? Nei. Oi, det er mellomnavnet jeg ikke har hørt før. Nei, okay, jeg må sensurere det. Bekreft eller avkreft? Sladder du i Mario Kart? Nei, jeg trenger å bli så bekreftet nå. Jeg trenger bekreftelse, Ørjan. Ok. Tonje Gilje i Mario Kart. Elendig. Hun sladder ikke, sant? Nei, gjør ikke det. Hun gjør ikke det. Ørjan, det er bekreftet. Jeg kan confirmed for inside source. Tonje Gilje slatte ikke i Mario Kart. Jeg har bevis på YouTube i tillegg. Du er så langt foran meg også. Herregud, sier ja, men det. Men vet du hvordan jeg kommer forbi deg så langt? Det er fordi jeg slatte. Så hvis du hadde lært deg slatte, så hadde du faktisk fått meg. Jeg kan slatte. Ja, slatte. Altså, I'm coming for you, Andreas. Yes. Okay, Andreas, du lever i fantasiverden. Jeg vil ha videobevis at du slatte. Du kan ikke liksom øve deg på slatte. Det går ikke an. Jeg må ha real raw. Hva kan vi komme frem til? Jo, Andreas Nordby er fan alfa. Så for å feire min victorious diskusjon, så har vi bestilt pizza på grunn. Gjett hvem som er hvem sin der. Den definitivt min. Ja. For det er alfa size. Ok, hvordan ser min ut? Oi! Oi! Oi. Hva er det? Jævelunga! Hva er det for noe? De har jo kjørt pizzaen min i hel. De har jo plass til dippen, så. Mm-hmm. Så da. Perfekt. Bra jobb på pizza på grunn. Hva er det? Ja. Hva har du kjøpt? Nå er det kjøpt business. Oi. Se på den sjekkingen der. This is my fucking crib. Yeah.